Bak disse ni Speedy Gonzales press nå fra nummer 5. Foto var benet som har slått favoriten her nå ved utgangen av den siste svingen. Han i trøbbel nå, nummer 8. Donato Might som blir knekt av nummer 5. Foto var benet der. Marius Høytomt nå som rykker unna med det nummer 5. Foto var benet her. Til slutt så det 5. Foto var benet som har fått flere lengder til nummer 8. Donato Might, 4 Dipsy Dream som foråpning. Her kort for mål så det 5. Foto var benet. Han slår den store favoritten, 8 Donato Might, fullt av 4 Dipsy Dream.